Nei, vi skal først. Ja, hvem det var du pratet med? Følg med. Ja, men ikke. Bare følg med folk. Ring oss. Faen. Ja. Støtt ned. Støtt ned her i svingen. Det fikk jeg snart skjønt. Sånn. Det er noe, ass. Brems. Brems ned. Jeg setter jo faen ikke i setting. Stopp! Nå er det nok! Åh! Ikke filme meg, jeg måtte slå av faen. Det er lite på fri. Ja, jeg ser det. Du, få med deg det her. Okay, no.